President. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Hva gjør regjeringen for å sikre at alle elever i skolen skal få en likeverdig opplæring, der alle elever får ta del i elevfellesskapet, der alle elever inngår i statistikken som skal være styrende for norsk skoleutvikling, der alle elever har lærebøker, der også elevene som har størst behov for seksualundervisning får en sånn opplæring? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen, vær så god. President, jeg takker for et interessant og omfattende spørsmål som berører veldig mange temaer om hvordan alle elever i skolen skal sikres en likeverdig opplæring. Og la meg begynne med å slå fast at alle barn og unge i Norge har rett til opplæring og til å gå på nærskolen sin. For det andre så har alle elever rett til å få en opplæring tilpasset sine evner og forutsetninger. Det innebærer blant annet at elever som ikke har et tilfredsstillende utbytte av den ordinære opplæringen har rett til spesialundervisning. Det er viktig at alle elever får ta del i elevfellesskapet. Alle elever har også rett til et godt skolemiljø som fremmer helse, trivsel og læring. Elevene skal deles inn i grupper eller klasser og skal ha så mye av opplæringen i denne gruppen at det ivaretar deres grunnleggende behov for sosial tilhørighet. Alle elever inngår i statistikken som skal være styrende for norsk skoleutvikling, og da snakker jeg altså om statistikken. Kvalitetsvurderingssystemet ble innført i 2004 og har siden da blitt videreutviklet slik at det i størst mulig grad kan bidra til utviklingen av opplæringstilbudet på den enkelte skole. Kvalitetsvurderingssystem gir blant annet kunnskap om læringsresultater, gjennomføring og læringsmiljø, og formålet er å legge et godt grunnlag for å fastsette mål og prioritere tiltak for å utvikle kvaliteten på opplæringen både nasjonalt og lokalt. Nasjonale prøver og elevundersøkelsen er kanskje de mest kjente delene av akkurat dette systemet. De nasjonale prøvene er obligatoriske. Elever med rett til spesialundervisning eller til særskilt språkopplæring kan likevel få fritak fra de nasjonale prøvene. For å få fritak så må det være åpenbart at prøveresultatet ikke vil ha noen innvirkning for elevenes videre opplæring. Eleven selv eller elevens foreldre kan likevel bestemme at eleven skal gjennomføre prøven. Likeverdig opplæring knyttes også til at alle elever får læremidler. Både grunnskoleopplæring og videregående opplæring skal være gratis, altså betalt av statskassa, ikke eller offentlig kasse, ikke av den enkelte. Noe som vil si at elevene får dekket nødvendige læremidler og digitalt utstyr som de trenger i opplæringen. Til sist så spør representanten hvordan elever som har størst behov for seksualundervisning får slik opplæring. Jeg viser at alle elevene skal få opplæring i temaer som er knyttet til seksualitet. Opplæringen er forankret i læreplanverkets generelle del, i prinsipper for opplæringen og i kompetansemålene for ulike fag. Også denne opplæringen skal være tilpasset elevene. Avslutningsvis så vil jeg vise at regjeringen har flere kompetansesatsinger for å sikre at elever får opplæring av høy kvalitet. Vi gjennomfører en stor satsing, tidende satsing på videreutdanning for lærere, og høsten 2015 så fikk over 5000 lærere tilbud om å delta. Alle landets ungdomsskoler har mulighet til å være med i ungdomstrinn i utvikling, der målet er en mer praktisk og variert undervisning som skal gi bedre læring og resultater for elevene. Og gjennom skolebaserte etterutdanningssatsingen Kompetanse for mangfold, så blir skolen også satt i stand til å støtte elever med minoritetsbakgrunn enda bedre enn i dag. Kirsti Bergstø, vær så god. President, den 25. februar i år så omtalte Aftenposten en sak om en dansk undersøkelse som viser at 6 av 10 ungdommer som har begått seksuelle overgrep mot andre barn går på spesialskole eller i spesialklasse. Og i en kommentar i den saken så hevder Norsk Forbund for Utviklingshemmede, NFU, at elever med utviklingshemming stort sett ikke får seksualundervisning på skolen. Seksualundervisning er viktig, president, både for å bli trygg på egen seksualitet og for å lære å sette sine egne grenser, men også for å lære om seksuelt mangfold og respektere andres grenser. Hvilke tanker gjør statsråden seg om påstanden om at mennesker med utviklingshemming ikke får seksualundervisning i skolen i dag? Og hva vil statsråden gjøre for å sikre en bedre seksualundervisning for nettopp den gruppa? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen, vær så god. President, jeg også leste den saken, men jeg må innrømme at jeg ikke husker alle detaljene i denne avissaken nå. Men som jeg sa, så er det sånn at det er ikke noe
Altså uavhengig av funksjonshemming eller andre tilretteleggingsbehov, så har man rett på en opplæring som kvalitativt like god som alle andre elever har. Og alle elever i Norge har rett på seksualopplæring også. Og den må også være tilpasset, og det betyr at altså dette jo ikke noe vi sitter og detaljstyrer selvfølgelig fra departementet, men det betyr jo da at hvis man skal undervise for eksempel en elevgruppe med spesielle tilretteleggingsbehov, så vil det være naturlig at læreren også tilpasser det til det. Og så er spørsmålet, hvis man mener at elevene ikke får denne type undervisning, og at det systematisk at de ikke får det, så vil det naturlige være å melde det opp til, altså for det første til ansvarlig skole, og si at det noe alle elever skal ha, og hvis ikke, melde det videre til fylkesmannen, som normalt instansen som kontrollerer dette. Kirsti Bergstø, oppfølgingsspørsmål nummer to, vær så god. President, statsråden har nevnt en inkluderende skole og tilpasset opplæring. Da det interessant at professor Eva Simonsen hevder at den såkalte kunnskapsskolen har avløst inkluderingsskolen, og da viser professoren til Kunnskapsdepartementet sitt forslag til ny femårig lærerutdanning. Forslaget vekker sterke reaksjoner, president, blant annet fordi at det legges opp til at fremtidens lærere ikke nødvendigvis sikres kunnskap om spesialpedagogikk, og fordi at pedagogikk marginaliseres ved å ikke være et eget fag. Derfor så frykter tunge aktører som professor Simonsen at man får en skole der rett og slett færre elever passer inn. Derfor mitt spørsmål, president, hvordan vil statsråden sikre også gjennom en lærerutdanning en inkluderende skole der alle barn lærer og blir sett? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen, vær så god. President, spørsmålet om pedagogikkfaget, eller det som i dag pedagogikk og elevkunnskap, og posisjonen det har i en fremtidig femårig masterutdanning, svarte jeg på i forrige spørsmål. Jeg mener at det blir styrket, og pedagogiske fagmiljøene vil bli styrket, ikke svekket. Når det gjelder spesialpedagogikk som masterutdanning, så er det helt riktig at vi har sagt at det ikke skal kunne være en egen tellende masterutdanning innenfor grunnskolelærerutdanningen. Men det betyr jo ikke at problemstillinger som knyttet til det være seg læringsmiljø, klasseledelse, tilpasset opplæring, at det ikke skal være en del av lærerutdanningen. Snarere tvert imot, det svært viktige deler av lærerutdanningen. Og jeg har blant annet sagt at fremtidens lærere i den grad de ikke har lært det tidligere, må for eksempel kunne kjenne igjen elever som har alvorlige lese- og skrivevansker, at det en viktig del av det. Så deler jeg ikke at det skal være en motsetning mellom inkludering og kunnskap, jeg dypt og grunnleggende uenig.